Hei og velkommen til boligpolitisk debatt, der temaet hvordan bygge tilstrekkelig med bolig i pressområder. Spørsmålet det kort og presis, men svaret de frykter i verken blir korte eller presise. Og det det jo mange grunner til. Det mange aktører som har interesse her. Politikere, private utbyggere, private utleiere og profesjonelle utleiere, og ikke minst vi som skal bo i pressområdet, og det som ikke pressområdet. Det lange prosesser, det klima- og miljøhensyn, og det ikke minst byråkrati og lokaldemokrati. Men kommunen, det vi alle enige om, har et stort ansvar for å tilrettelegge for nok og god boligbygging. For kommunen ønsker jo innbyggere i sine kommuner, og da må det sørge for at folk har en plass å bo. Så litt av temaet og det som panelet bak meg skal bore i, hvordan kommunen ser på denne oppgaven og hvordan de vil løse den. Og vi har et politikerpanel på 4 politikere, der vi venter på den 4. Så de skal jeg presentere litt etter hvert. Men først ut de som arrangerer debatten. Bård Folke Fredriksen i NBBL, Carl Gjeving, administrerende direktør i NEF, Norges Eiendomsmeglerforbund, og Morten Andreas Meier, administrerende i Huseierne. Så da gir jeg egentlig ordet først til Bård, som skal snakke litt om boligvennlighetsindeksen. Hva det, Bård? Først må jeg nok få lov til å si at dette temaet i dag handler ikke om hvite menn som har bikket 50 for lenge siden som skal inn på boligmarkedet. Det handler om helt andre som skal inn på boligmarkedet, nemlig barna våre, barnebarna våre og andre. Og siden det kommunevalg i år, så har vi fra NBBLs side ønsket å fokusere på kommunepolitikernes ansvar for tilstrekkelig boligbygging. For det ansvaret veldig stort. Så det selvfølgelig sånn at det andre faktorer som påvirker om det bygges tilstrekkelig boliger eller ikke. Renteutviklingen nå bare de siste månedene har nok gjort at mange har blitt nervøse. Boligbyggingen har stoppet litt opp, men den kommer til å komme i gang igjen. Det jeg helt sikker på. Men da spørsmålet, det byggeklare tomter den dagen rente og markedet normaliserer seg? Og det noe av det boligvennlighetskåringen til NBBL handler om. Det samfunnsøkonomisk analyse for oss. Har gått med 16 kriterier, har rangert norske kommuner hvor gode de til å tilrettelegge for boligbygging. Og siste år så var det Sandefjord av de 20 største som kom på topp, mens Lillestrøm og Asker kom nederst. Og for de som nå tror at man ikke kan sammenligne Sandefjord og Lillestrøm eller Oslo og Moss, så må jeg dessverre si at samfunnsøkonomisk analyse har brukt både regresjonsanalyse og brukt mange relative mål, nettopp fordi ingen skal si at vi så spesielle at vi ikke kan sammenlignes med andre. I dag kommer jeg til å si litt om de 3 kommunene som har politikere her. Ikke fordi at de spesielt uttenkt, for det sånn at de kommunene som gjør det bra har også forbedringspotensialet, og de kommunene som skårer lavt har ting de gjør veldig bra. Men jeg vil fremheve noen ting som helt avgjørende for at boligbyggelag og andre boligbyggere kan bygge. Og man ønsker å bygge tilstrekkelig med boliger, slik at det ikke blir et unødvendig høyt prispress. For det som skjer når det bygges for få boliger, at det går flere mennesker rundt med finansieringsbevis fra banken enn det boliger til salgs. Og da blir også temperaturen i bruktmarkedet mye større og prisene høyere enn nødvendig. Så derfor vil vi fra NBBLs side at kommunevalgkampen skal handle om hvordan vil jeg som politiker på en best mulig måte tilrettelegge for at det bygges med tilstrekkelig med nye boliger i min kommune. Og for å ta et eksempel hvorfor dette viktig. Og det nemlig sånn at vi i Norge har sett en kraftig boligprisvekst de siste 10 årene, og det den lilla linjen i midten. Det har ført til at mange som før kunne kjøpe seg en egen bolig, ikke lenger har mulighet for det. Vi har også fått en utlånsforskrift som har gjort dette vanskelig. Men hvis man ser Oslo, så har prisveksten vært enda kraftigere. Men i samme periode har Kristiansand, som den grønne, hatt en vesentlig svakere prisutvikling. Kommer det av at man
har dårligere råd i Kristiansand og kan betale mindre, eller at det koster mindre å bygge en bolig i Kristiansand enn i Oslo? Nei, det koster akkurat det samme. Riktig nok tomten noe billigere. Hovedgrunnen til at dette bildet, det at i Kristiansand det i samme periode bygget nesten en ny bolig per ny innbygger, mens Oslo langt unna det tallet. Så hva kommunale politikere tilrettelegger for, rask saksbehandling, mer enn nok byggeklare tomter, god kollektivutbygging, godt kommunalt tilbud, ja, det gjør at det blir interessant å investere i boliger, selv om etterspørselpresset mye større i Oslo enn det i Kristiansand. Så mine venner, politikk virker. Og la meg ta noen eksempler. Dette den viktigste indeksen etter min mening. Så det 15 andre altså. Men dette viktig. Det nok byggeklare tomter? Sånn at når det behov og etterspørsel etter en bolig, så kan man sende inn en 12-ukers søknad, og på 12 uker få ja eller nei til å bygge. I Kristiansand så har de ferdigregulert tomter for langt, langt, langt mer enn det kommer til å bli bygget i løpet av både 1, 2, 3, 4 og 5 år. Og dette ikke noen tilfeldighet eller en naturlig variasjon i forhold til andre kommuner. For 15 år siden så gikk politikere og faktisk også administrasjonen i Kristiansand sammen på tvers av partier og sa vi vil gjøre vårt for at det skal være kjøpers marked. Og så ser vi at hvis man går nedover, så ser man at andre kommuner har mye mindre boligreserve, og dermed mye større sannsynlighet for at det vil ta mange år å bygge det antall boliger det etterspørsel etter. Og dette ikke et absolutt tall, for da ville jo Oslo kommet klart størst ut. Det delt på historisk befolkningsvekst, nemlig det interessante indikatoren. Så her et eksempel på at Oslo ligger langt etter, og at prisene blir unødvendig høye. Det også samfunnsøkonomisk analyse regnet på. Så det gjennomsnittlig saksbehandlingstid for reguleringssaker. Og jeg har selv vært kommunalpolitiker ansvarlig for lange saksbehandlingstider, så dette kan jeg noe om. Men det altså sånn at i Oslo så tar det nesten 6 år å regulere en tomt. Og det gjennomsnittet. Noen saker kompliserte, noen enkle. Mens i Sandefjord, som fravristet Kristiansand seieren ved siste år, så tar det litt over 2 år å få en reguleringsplan ferdig. Mens Nordre Follo og Kristiansand ligger rundt 3 år. Det klart at når det et intenst etterspørsel etter nye boliger, så det en veldig stor forskjell på om det tar 6 eller 3 år å gjøre en tomt klar til å bygge. Og så kan man si, jo, men det så veldig mange krevende prosesser i Oslo. Og det det. Det vet jeg alt om. Men det og det viktig å ha kvalitet i boligprosjektene, og det det. Men jeg kjenner ikke en eneste reguleringsplan som blitt bedre av å bruke 6 år på behandlingstid enn 3 år. Snarere tvert imot, behovet for dispensasjoner øker kraftig når det har gått 6 år siden man startet et arbeid. Og det heller ikke noe man ønsker seg. Så mine damer og herrer, kommunalpolitikere har ansvar for saksbehandlingstidene og kan gjøre noe med dem. Det ikke sånn at det naturlover som avgjør at dere gjør det fort ferdig i Sandefjord og bruker lang tid andre steder. Så skal jeg bruke 1 sekund, Tonje, ja, på hva tilstrekkelig boligbygging. Tilstrekkelig boligbygging nå tatt inn i plan- og bygningsloven. Det var sånn at det var 25 mål i plan- og bygningsloven, men det var ingen av de som handlet om det ble bygget nok boliger. Da fant Stortinget ut at det må vi skjerpe opp. Så dette en klar melding til norske kommuner, at hver gang man behandler en reguleringssak, så skal også målet og hensynet om tilstrekkelig boligbygging vektlegges i en reguleringsplan. Det ikke sånn at boligbygging alltid skal tape for alle andre hensyn. Og det faktisk noe Stortinget nettopp har skjerpet inn, så det blir spennende å se hva slags virkning en sånn ny rettsregel får. Tilstrekkelig boligbygging nødvendig for at vi skal få mulighet til å få alle inn på boligmarkedet, og at prispresset ikke blir unødvendig høyt, og at temperaturen i bruktmarkedet ikke tar helt av. I tillegg så det nødvendig faktisk for å få gode boforhold. Så mine damer og herrer, kommunepolitikerne har en viktig oppgave. Vi vil fortsette å måle dere, og vi håper mange vil forbedre seg på boligvennlighetsskåringen. Takk. Takk, Bård. Nå ser jeg at min sønn på 10 har ringt 4 ganger siden man har stått her.
Og det han sikkert lurer på er om politikeren vil svare på om han om 20 år vil ha mulighet til å kjøpe seg en bolig i Oslo. Så det håper vi at han får svar på. Men først skal vi høre fra Carl Gjeving, som har meint at i de store kommunene der tårner problemer seg opp på boligfronten. Og senest i dag så er du sitert i DN på at boligpolitikken er altfor passiv. Hva mener du med det, Carl? Ja, jeg synes sønnen din har et relevant spørsmål. Jeg håper jo at svaret er ja, det vil være muligheter. Men akkurat nå, så man skal være veldig forsiktig med å snakke om krise, særlig hvis man kommer fra en interesseorganisasjon, for da tror alle at man overdriver. Men vi bruker nå også samfunnsøkonomisk analyse, og vi har da, vi teller hver eneste førstehåndskjøper gjennom året, og har gjort det i veldig mange år. Og vi, i motsetning til veldig mange av de som har kommet med et dårlig budskap i helt siden 2017, så har vi sagt at det går egentlig ganske bra med førstehåndskjøperne. Det har blitt flere, og andelen har økt fra 2018 til og med 2021. Men fra 2022 så faller det brått. Og nå er vi på all time low, for å bruke det begrepet, i Oslo, og det stemmer i samme retning med landet for øvrig. Og det henger selvfølgelig sammen med at du har fått et rentesjokk etter å ha tatt for lange lave renter en periode, samtidig med at prisene holder seg høye. Grunnen til at de holder seg høye, det kan vi også se av analysene, er at altså omsetningsvolumet i bruktmarkedet er veldig høyt, like høyt som det har vært på det høyeste med unntak av pandemiåret 2021. Og det henger sammen med at folk kjøper brukt i stedet for nytt. Fordi det er ferskvare, det er rimeligere, det er tryggere akkurat nå enn nytt. Og det er de erfarne, altså de med en mer stabil økonomi som kjøper. Førstehåndskjøperne, de blir akterutseilt. Og så er det sånn at vi skal ikke skifte sol og vind mellom politiske partier. Vi er bare interessert at politiske partier skal gjøre en best mulig jobb. Men jeg vil tillate meg å si at statsministeren, han gikk til valg på å løfte boligpolitikk høyt på agendaen. Så har det ikke skjedd. Det jobbes med en stortingsmelding, den kommer neste år. Det er et diskusjonsdokument, vi skal bidra. Men det er veldig langt fram. Det skjer ingenting på øverste nivå. Og så er det kommunevalg. Det er store forskjeller. Vi er i Arendal, det er en av de beste i klassen. Jeg var i debatt sammen med LO og ordføreren i Arendal her om dagen. Og altså, jeg hører ikke et vondt ord om utbyggere og hvordan man skal få til å bygge. Alt handler om muligheter og samarbeide. Og det er sånn at dette rentesjokket, det får veldig sterkt gjennomslag fordi vi er så bakpå med regulering. Og det er jo en grunn til at nesten hele Sørlandsbeltet har lykkes godt med å regulere og har klart å holde boligprisen nede, mens andre deler av landet ikke har klart det. Oslo er jo den mest utsatt, men det er også andre kommuner. Tromsø, Bodø sliter, det er flere som sliter med det samme. Så jeg tror ikke, det er veldig viktig at kommunepolitikere stepper opp, men vi må også få regjeringen på banen, fordi at det du setter lys på får du mer av, og det du ikke slår av lyset, så får du heller ikke noe trykk i de kommunene som henger bakpå. Så det er dagens melding. Og så vil jeg si også at det er ikke bare eiemarkedet som er vanskelig nå, fordi den samlede boligomsetningen, den går ganske, eller økt, altså vi har aldri hatt høy, det er ikke riktig, på 20 år så har vi ikke hatt høyere befolkningsvekst enn vi har nå, på grunn av kombinasjon av flere ukrainske flyktninger og økt arbeidsinnvandring. Samtidig så faller både andelen leieboliger og eieboliger. Tusen takk, Karl. Mange utfordringer til kommunepolitikeren der, og helt avslutningsvis til det, Morten, hva er dine bekymringer? Og hva vil du utfordre politikeren på? Kanskje jeg skal være de som hjelper politikerne litt, ja, da. Det vil kanskje overraske. Men altså, punkt 1, jeg representerer de som skal bo i de boligene medlemmene til Bård skal bygge og medlemmene til Carl skal selge. Så tror jeg tror alle, om vi er individuelle boligeiere eller om vi ser på det som fellesskap, så er det aller best om vi har en boligprisutvikling som er stabil over tid, som ikke svinger for mye, og som i all hovedsak følger lønns- og prisutviklingen. Det vil være bra for oss som samfunn som ønsker stor grad av stabilitet. Så tror jeg ikke det er noen tvil om at i pressområdene så skal vi være opptatt av å bygge mer boliger, og at et større tilbud av boliger er ett av mange, og kanskje det aller viktigste virkemidlet for å få kontroll på en prisutvikling som ikke kan fortsette.
så jeg medarrangør, allikevel så savner jeg et ord i titlen på dette arrangementet, og det at hvordan skal vi bygge tilstrekkelig mange boliger i pressområdene, men jeg synes det burde stått mange nok gode boliger i pressområdene. Fordi vi skal huske på at de boligene som skal bygges nå, de skal det bo folk i 50, 60, 70 år fremover. Vi er gode i Norge på å stille strenge krav til teknisk kvalitet gjennom tekkene, men vi har lagt dessverre mindre vekt på hvordan skaper vi gode bomiljøer som gjør det bra for folk å bo over tid. Og jeg tror det en risiko for at det presset politikerne opplever nå, for å imøtekomme en boligforsyning som ikke tilstrekkelig, til at vi kan komme til å gjøre litt for raske reguleringsplaner, Bård. Neida, men vi kan komme til... Men vi må ha tilstrekkelig tid til å planlegge en boligforsyning som gjør at vi lager gode bomiljøer, som lager varig gode bomiljøer, hvor folk kommer til å ha det bra. Og jeg tror det finnes noen eksempler på de kommunene som har hatt aller størst behov for å bygge mye boliger raskt, at det utviklet noen prosjekter som vi kanskje angrer på at det ble sagt ja til. Så det bare som et varsko og litt sånn annerledes perspektiv inn i debatten og ytterligere utfordre politikerne. Og så vi helt enige, det må bygges flere, og det må bygges flere gode boliger i de områdene hvor folk flest flytter til øyeblikket. Bra. Tusen takk til Morten og panelet her. Liten applaus, ja. Og da går turen til vårt panel av lokalpolitikere. Fire personer som enten representerer eller ønsker å representere oss i lokaldemokratiet. En privilegiert, men til tider utaknemmelig oppgave. Så da kan vi ønske deg opp på scenen. I rekkefølge etter hvor de havna på boligvennlighetskåringen. Og da det Mathias Bernander fra Kristiansand først. Vær så god, still deg der. Da kan det bare på 21. plass, men på 3. plass det 20 største kommunen, så det bra. Og noen har sett inn i glasskula og sagt det at det så må du eller det andre småpartiet på høyre side rote det skikkelig til for at du ikke skal bli ordfører i Kristiansand. Men den glasskula ofte upålitelig, så inntil videre så du kandidat. Ja. Og så det Nordre Follo, Hanne Opdan, som Arbeiderpartiets ordfører. Velkommen. 94. plass. Forbedringspotensialet der, absolutt. Relativt langt bak Kristiansand. Så får vi håpe at du blir ordfører etter valget. Tredje politiker ut. Hun har tidligere snakket barn sine interesse, og det vil hun sikkert ikke slutte med, men nå må hun snakke litt bredere. Da det ordførerkandidat i Oslo, Anne Lindbo fra Høyre. Og Oslo jo da på en 98. av 119. plass, og der du Frode Jakobsen, fra Arbeiderpartiet. Og du har vært veldig travlig kontroll- og konstitusjonskomiteen i sommer, så reguleringstid i plan og bygg har kanskje ikke vært øverst på agendaen. Nei? Bra. Nei, men jeg satt som leder av kontrollutvalget i Oslo kommune når Bård var byråd, så vi granska saksbehandlingstida i plan- og byggestaten allerede på 90-tallet, så dette har Bård og jeg lang erfaring med. Ja, det bra. Det godt. Bård har sikkert noen kommentarer til det underveis. Jeg tenker at vi gjør det sånn at dere skal få snakke etter tur i politikerpanelet, fordi at nå har dere jo fått en del utfordringer og kanskje kritikk som dere vil svare på. Og så hvis Carl, Bård og Morten har lyst til å spørre spørsmål, så skal jeg dele ut en mikrofon til dere. Men jeg tenker at vi begynner med Anne Lindbo først, Høyre, og Oslo, ikke minst. Jeg tror vi kan si at det en bolig utfordring i Oslo i hvert fall, at vi kan være enige om det, både på utleie og på kjøpersiden. Så det åpenbare spørsmålet hva skal Høyre gjøre for å bedre den situasjonen? Jeg jo, nummer tre.
Hører dere meg? Ja, der var den på. Jeg jo ganske konkurranseinnstilt, så jeg må innrømme at 18 og 20, det ble jeg ikke særlig fornøyd med. Så det helt åpenbart at her det mye å ta fatt I. Og det å få bygd flere boliger, det en prioritert sak for oss I Oslo Venstre. Nei, Høyre. Hallo. Vet du hva? Jeg kommer rett fra meg. Fint prioritet på Venstre. Det bra. Altså, jeg kom løpende fra en annen debatt da vi snakket om Venstre siden hele tiden, så det var henge litt oppi. Høyre. Så har dere fått med dere, at det en ordfører som sier mange rare ting. Ja. Altså, sånn at, Men vi alle bare mennesker. Ja. Så prioritert sak for oss I Oslo. Høyre. Prøv igjen. Og så deler jeg jo veldig bekymringene som... som denne unge poden har. Mine barn og deres venner har akkurat de samme bekymringene. Hvordan all verden skal vi komme oss inn på boligmarkedet I Oslo? Det som litt trist at jeg nesten har mistet troen på at det går an. Og mange av mine barns venner og min eldste datter, de anser nå leiemarkedet som den eneste muligheten, og der det ikke spesielt hyggelig heller for tiden I Oslo, så det klart at dette vi nødt til å gjøre noe med. Hvis ikke så mister vi også verdifull kompetanse, studenter som ikke kommer til Oslo, og sykepleiere og lærere som flytter ut av byen. Ja, for det må jo være din oppgave som lokalpolitiker å få troen tilbake hos de unge på at de faktisk kan få en plass å bo. Absolutt, og så jo spørsmålet, hva gjør vi da? Ikke sant? Bortsett fra å snakke om at dette viktig. Der var jo Bård veldig tydelig på hva som må gjøres. Det må reguleres flere boliger, så enkelt som det. Så langt så har man vel klart drøye 1000 I året I Oslo kommune. Raimond Johansen gikk jo hardt ut og sa at man skulle klare 100 000, men det ganske langt unna det målet. Og vi vet at vi trenger 4 000 til 5 000 for å holde tritt med etterspørselen og befolkningsveksten I Oslo. Så vi har satt som mål at vi skal klare å regulere minst 3000 boliger, eller altså tomter da, klare for prosjekter fremover. Og så håper vi også at utbyggerne I stand til å bygge på disse regulerte tomtene da. Men et spørsmål der, hvordan skal dere få regulert så mange mer? Hva det dere skal gjøre for å få opp den reguleringstakten som Arbeiderpartiet ikke de siste 8 årene har vært? Minst har greid? Helt konkret? Det jo mange ting. Det ene jo saksbehandlingstiden, som man var inne på her, som lenger enn det tar å vinne en verdenskrig. Det tar jo 6 år. Den alt for lang. Der har jo utbyggere mange gode løsninger og mange gode innspill I forhold til hva som kan gjøres der. Alt fra bedre digitalisering, tettere kontakt og så videre mellom utbyggere og kommune. Det klart at det å få ned saksbehandlingstiden, vil jo gjøre også prosessene mindre dyre og få reguleringsprosessene til å gå kjappere. Så det selvfølgelig tomtreserver å se på mulige løsninger for det. Og så også jeg veldig opptatt av at vi må, og så må vi ha tverrpolitiske selvfølgelig forlik når vi kommer til bystyr og så videre. Nå kommer sikkert jeg til å få høre at vi har stemt imot det og det prosjektet og sånn. Og det stemmer at vi har stemt mot noen prosjekter. Det har også Arbeiderpartiet gjort. Men så det viktig å bare presisere at det dere som sitter med makta og har et potensielt flertall med Rødt. Så jeg synes at det å skylle på oss for at dere ikke får flertall lyder litt hult. Og at det faktisk oss som har reddet dere ut av ganske mange saker som man ikke hadde fått gjennom hvis det ikke var støtte fra Høyre. Og så den siste ting jeg bare har lyst til å nevne nå, det eiendomsnormen, eller leilighetsnormen. Ja. Jeg var I debatt med Sunniva, som leder for SV I Oslo nylig. Og hun sier at jeg vil ikke ha disse fuglekassene. En sånn by vil I hvert fall ikke jeg ha. Og da tenker jeg at det ganske langt fra den byen jeg vil ha. For jeg vil ha en by der det faktisk mulig for førstegangsetablere, mulig for single, 50% av de som bor I Oslo single, og komme seg inn på eiendomsmarkedet. Vi vet at de minste leilighetene har mer enn doblet seg I verdi. Det mye mer enn de større leilighetene har gått opp I pris. Så skyldes jo det en altså det tilbud og etterspørsel. Det overhodet ikke I tråd med hverandre. Og når man nesten ikke bygger små leiligheter lenger, så blir de enda dyrere, og så blir det enda vanskeligere for de som sitter med rundt 3 millioner da, I finansiering og få til å kjøpe noe, så den normen må bare bort fortere enn sint. Ja, og da snakker du om politisk kompromiss og samarbeid, og hvis dere skal samarbeide med MDG for eksempel, så jo det en tilhenger av leilighetsnormen.
Og det var ikke så lett å få politisk flertall i de ulike bydelene sentralt for å få fjerne den, fordi at det litt sånn, nei, ikke hos meg, det kan gjerne bygges hos alle andre, men her vil vi ikke ha den type ghettofisering. Og Arbeiderpartiet, Frode Jacobsen, dere har jo vært, så vidt jeg husker, klar på at dere vil at den skal bestå, men kanskje en regulering, nei, en revidering. Har du en kommentar til det med leilighetsnormen? Det er saliggjørende for boligbyggingen å fjerne eller justere den? Ja, det er ganske mye jeg har lyst til å kommentere. Jeg kan også kommentere det, men det er litt spesielt å høre fra, det er litt spesielt å høre fra Anne Lindboe og komme med beskyldning om hva jeg skal beskylde henne for å gjøre uten at jeg åpner kjeften her, men hvis det er det nivået der vi skal legge på, så kan vi gjerne fortsette på det. Men jeg er opptatt av også være ærlig i Arendalsuka. Altså, ja, det går for sakte. Vi har regulert for få boliger. Det har tidligere byråder og tidligere ordførerkandidater og andre også sagt i Oslo. Og skal ikke vi, altså, vi kan forklare og sikkert bortforklare, men ja, det har vært for dårlig. Ja. Det synes jeg er helt... Hvorfor er det for dårlig? Og det er andre erkjennelsen, altså, det tror jeg også de tre herrene som sto her fremme også her sier. Altså, ting er jo komplisert. Ja, det er jo det. Jeg har sittet i bystyret i 6 år, bortsett fra ikke de 2 siste, men 6 år før det. Vært med å regulere flere prosjekter. Noen av dem er realisert raskt, blant annet oppe av Lambertseter og andre, mens andre har fortsatt ikke sett noe til. Så det er ting der vi er nødt til å se på sammen, på hvorfor det er sånn. Og, jeg skulle ønske at man av og til kunne regulere, og så begynte man å bygge dagen etterpå. Men det går under med dispensasjonssøknader og endringer og sånn, men det kan vi sikkert også snakke om. Leilighetsnorm. Ja. Det er 15 bydeler i Oslo. Vet du hvor mange av dem hvor det er lov til å bygge små leiligheter? 10. 10. Ja. 11. 10. Ja, 11. 11, det er de 4 sentrumsbydelene som er unntatt. Og så er jeg klar over, og da kan jeg si det som en av dere sikkert kommer til å si til meg etterpå, det er at plan- og byggestaten praktiserer jo dette som et forbud også i de 11 bydelene det er lov. Da skal vi se på det. Men det er altså 4 bydeler hvor det ikke er lov til å bygge. Det skal vi fortsette med å ha denne normen. Mens i de 11 andre bydelene så er det lov for utbyggere å komme opp med prosjekter som også er etteroms og små leiligheter. Men jeg er helt enig i det som Morten sa her på starten. Vi må også bygge boliger som er god bokvalitet og som folk har lyst til å bo. Så min utfordring til bransjen er, ja, jeg bor på Bøler. Kom med prosjekt på Bøler da, som inneholder familieleiligheter, små leiligheter. Vi trenger et mangfold, og vi trenger flere boliger i hele Oslo. Så jeg synes at det er en avsporing og knytte boligdebatten i Oslo kun til om leilighetsnormen i 4 bydeler skal oppheves eller ikke. Kan virke litt ensporet, ja. Anne, du skal få ordet etterpå, men vi må gå ut til distriktet, unnskyld, Sørlandet, så det ikke blir en ren hovedstadsdebatt. Så dere er jo i Kristiansand ofte trykket frem som stjerneeksempelet på boligbygging og regulering. Bård trakk jo frem i den kåringen sin her nå i stad. Og det er ikke få konferanser vi har vært på der det er «Sjå til Kristiansand, de får det til», der er det moderat boligprisutvikling, de har regulert lenge, sånn at det er en god reserve. Men er det en utvikling der nå, sånn at man må leve litt mer aktiv boligpolitikk der? Hvordan er det du vil sørge for videre bra boligpolitikk i Kristiansand? Nei, jeg kommer jo fra en kommune hvor jeg er blitt kjent for politisk kaos, langt ut av vår egen kommunegrenser. Men heldigvis har vi ikke hatt så mye kaos da i boligpolitikken. Der har vi klart å stå sammen på tvers av partier, som har vært noe av nøkkelen. Men det har jo vært en politisk villa satsing gjennom mange år. At vi har klart å regulere store nok arealer, at vi hele tiden har tenkt å ha boligreserver nok, sånn at når boligreserven begynner å bli spist opp, så har vi kunnet fylle på videre. Men så er det som du sier, det er jeg i ferd med å snu, og noe av grunnen til at det er jeg i ferd med å snu er litt det jeg snakker om med det politiske kaoset. Nå har vi hatt 4 år med Arbeiderpartistyret. De har ikke klart å lande en arealplan enda. Det vil si at det er over 10 år siden nå, siden arealplanen ble vedtatt i Kristiansand kommune, og nå senest i dag så ble det vedtatt å utsette den. Og da får vi den i fang i neste periode. Og det synes jeg for så vidt er fint, for da vil vi videreføre den politikken med store boligreserver, men da kommer jeg inn med en utfordring til da, som ikke har snakket så mye om. Jeg var veldig glad å bli trukket fram det med mål i plan- og bygningsloven. For vi har jo en statsforvalter i Agder
som snakker alltid om nasjonale føringer, planer og strategier. Og det skal de gjøre, det er deres oppgave. Men det er alltid på den ene siden. Det er alltid på miljøsiden, og så glemmer vi de andre ville strategiene og utviklingene vi har, nettopp på vekst og rimelige boliger og annen sosial bærekraft. Og det er min oppfordring også at vi tar med inn i bildet, at det elementet må være mulig for kommunene da å kjøre en fortsatt offensivt tilstrekkelig boligpolitikk som holder priserne nede. Dere som er gode i klassen, i hvert fall inntil videre, hvilke råd vil dere gi til Oslo for at de skal få det bedre, bortsett fra å unngå politisk kaos, men på reguleringssiden? Jeg synes det er vanskelig, for det er hver kommune. Altså, jeg pleier å si at Kristiansand er en kommune med en storby og ikke en storbykommune. Det gjør jo at vi har litt andre arealer, og vi har jo hørt noen av mine politiske motstandere som sier at tida for de store områdeutbyggingene er forbi. Det har jo jeg satt meg helt imot. Jeg tror det er en av nøkkelene til vi har klart å holde de priserne i sjakk i Kristiansand, at vi har funnet områder hvor vi faktisk kan ha gode områdeutbygginger som gjør at småbarnsfamilier kan etablere seg, og som gjør at boligprisene er holdt i sjakk. Men om det er mulig i Oslo, det kan jeg ikke nok om. Men å holde en høy utbyggingstakt, det er jo en anbefaling. Men jeg ser jo at det er vanskeligere forhold i Oslo enn det er i Kristiansand. Ja, det er mer krevende. Men noen som ligger nærmere Oslo, Nordre Follo, der du han sitter i dag, og forhåpentligvis etter valget. Noe er mulig litt fornærmelse, da, men jeg skal sitere fra distriktsmeldingen. Dere var det distrikt omland. Men en velfungerende boligmarked er en forutsetning for nærings- og samfunnsutvikling i alle kommuner, og kommuner må ha en aktiv boligpolitikk for å sikre en boligmarked med variert og egnet boliger. Så hvordan er det dere i møtegår dette i Nordre Follo? Hva gjør dere der? Jo, tusen takk for det. Kommuneplanen er jo en av de viktigste dokumentene i kommunen vår, og vi har jo akkurat vedtatt nå i mai vår nye i et 10-årsperspektiv. Og det kan fortelle det at vi la opp til 500 nye boliger per år de første årene, og så ytterligere 400 per boliger per år utover perioden. Fra 2024 altså? Nei, det er det årene som har vært. Ja, som har vært. Mm-hmm. Og i 2022 så ble det bygget 500, i underkant av 600 boliger. Så vi ligger altså over vårt eget mål på boligbygging i Nordre Follo kommune. Så vi møter det behovet som ble etterspurt her i aller høyeste grad. Det som er viktig for meg som folkevalgt i Nordre Follo kommune, det er at vi er en forutsigbar kommune. Forutsigbar for de innbyggerne som bor der i dag, for utbyggere som skal realisere sine tomter. For det er jo sånn at de boligene som vi bygger, det er i hovedsak utbyggerne selv som bygger de boligene, det er ikke vi som kommune. Og jeg kan godt forstå utbyggernes utålmodighet til å komme i gang med prosjektene sine, men det er altså sånn at det er vi som må bestemme som folkevalgt i en kommune, hvor det skal bygges, slik at vi møter behovet for den infrastrukturen, altså barnehage, skole, og så videre, som må på plass for å kunne gjøre den utbyggingen som vi har lagt opp til. Det gjør vi i Nordre Follo kommune. Og så sitter det sikkert noen utbyggere her nå som ikke er fornøyd med at de har kommet i gang med sine prosjekter. Nei, men da hadde du kanskje prosjektet ditt på feil sted i forhold til hvor vi må prioritere. Vi skal være en forutsigbar kommune. Vi har variert boligutbygging. Klart, når vi bygger nært kollektivknutepunkt og i de store kollektiv, altså Ski by og på Kolbotn tettsted. Vi bygger nært kollektivknutepunkt også andre steder i kommunen. Vi har variert, det er mye leiligheter, men det er også townhouse, rekkehus som bygges, og noen eneboliger i vår kommune. Så her er det variert boligbygging. Vi har som folkevalgt, så er man også nødt for, og vi har innbyggernes perspektiv i tillegg til selvfølgelig at vi skal være en god kommune å etablere seg i for utbyggerne og næringsliv også. Men det er også sånn at vi skal forvalte kommunens lommebok, og den er begrenset. Og vi skal bygge skoler, barnehager, vi skal bygge vann og avløp. Senest nå så har jo vi hatt en spillvannsledning som skal ta imot vann fra Ski på 350 millioner kroner. Det er bare for å nevne et eksempel. Og vi realiserer og bygger barnehager, skoler og ikke minst idrettsanlegg for å møte behovet til våre innbyggere. Det er blant noe av det som jeg har lyst til å trekke frem nå.
det noen særlige grupper der det utfordring på boligmarkedet I Nordre Follo? Noen det vanskeligere for å få inn, som ønsker seg inn som slit? Absolutt. Det jo også sånn at vi 11 minutter I Ski, så vi 11 minutter ifra Oslo. Vi også tettere på Oslo sentrum enn det enkelte bydeler I Oslo Så, og det merker vi jo. Det et enormt trykk og har vært I mange år. Når Follobanen ble en realitet på statsbudsjettet, da begynte vi planleggingen for å møte den åpningen som kom I fjor. Så vi vårt ansvarsbevisst. Ja. Kanskje det jeg må sa til min sønn på 10 at du må flytte til Nordre Follo? Ja, det behøver han ikke å lure på. Velkommen. Men ikke det veldig dumt for dere I Oslo som da vil miste, forhåpentligvis... smarte, unge mennesker. Anne? Jo, det veldig trist, og det var nettopp det jeg pekte på I starten. Jeg ønsker jo at Oslo skal være en by for alle, både for studenter og for unge I etableringsfasen, og for singelhusholdninger, og også for de som ikke har foreldrebanken I ryggen. Og så observerer jeg at du sier at man kan være villig til å se på om ikke leilighetsnormen skal praktiseres så strengt. Det helt riktig at du sier at den formelt sett gjelder bare I 4 bydeler Oslo. Men realiteten altså at den praktiseres I alle de andre, I stor grad bydelene også. Og når jeg vet hvor stor motstanden mot å gjøre noe med leilighetsnormen I ditt parti, som jeg innrømmer at jeg litt sånn usikker på om dere kommer til å gønne på. Dette har jo blitt stemt ned hos deres egne, at dere ønsker å gjøre noe med den leilighetsnormen. Så jeg føler meg ikke trygg nok på det. For den det utrolig viktig å fjerne. Og så synes jeg det trist at man automatisk setter liksom dårlig bomiljø og små leiligheter I sammenheng. Den kjøper jeg ikke. Det finnes masse gode, moderne prosjekter med små leiligheter som kan være mellom 25 og 35 kvadrat. Hvis det moderne utformet, du har gode fellesarealer, så kan det faktisk være veldig gode med bomiljøer. Tilpasset det unge, single ønsker seg I dag. Og det må være plass til dem I Oslo også, for de utgjør faktisk over 50% av Oslos befolkning. Morten, kommentar til leilighetsnormen, vil jeg anta? Nei, det ikke kommentar til leilighetsnormen, men jeg synes det fascinerende å høre på ordføreren I Nordre Follo som forteller om hvordan de har lykkes hos seg å høre en hanekamp mellom politikere I Oslo og skulle løse noen felles problemer. For jeg har lov til å bruke ett minutt på noe av det stoltest av I politikken. Jeg var varaordfører på Hamar fra 1999 til 2001. Hamar omkranset av Mjøsa og landets mest produktive landbruksarealer. Og Hamar en by I vekst og står overfor noen av de samme problemene. Vi skal huse flere boliger på et areale som begrenset, og vi kan ikke begynne å bygge ned landets beste landbruksareal. Hva gjorde vi I fellesskap med veimyndigheter, med miljømyndigheter, med landbruksmyndigheter, Bane Nord, Jernbaneverket og de 4 kommunene? Jo, vi så en felles arealplanlegging 4 kommuner imellom. 4 kommuner som man kanskje kunne ha slått sammen, men Løten, Stange og Ringsaker skjer på Hamar som storebror og vil ikke slå seg sammen med Hamar, men vi klarte I hvert fall å lage en felles arealplan hvor vi klarte å tenke helhetlig boligbygging og boligutvikling og næringsutvikling i et langt større areale. Og jeg tenker at for Oslos politikere som vi har virkelig lyst til å si at dere må løfte blikket og se på den geografien dere en del av og tenke at vi skal løse en stor samfunnsutfordring hvor det å snakke med naboer øst og vest og nordover. Det ikke lenge til det kommer til å nesten bli like rast å flytte seg fra Ski til fra Hamar til så fort kommer ikke til å gå. Men det kommer til å gå på 50 minutter altså. Og det omtrent like lang tid som jeg bruker fra avløst stasjon og på jobb. Så litt av utfordring til dere to fra Oslo som krangler med hverandre. Løft blikk og se mot nabokommune. Kan det være en måte å løse utfordringene på? Hva spørsmålet? For det skulle jeg stille. Ja. Det det, Frode? Ja, absolutt. Men det ikke noe enten eller her, Morten. Ikke sant? Det både og. Ja. Oslo må ta ansvar for å regulere flere boliger, for Oslo trenger flere boliger. Jeg har 3 unger selv som på et eller annet tidspunkt skal ut og bo et annet sted enn hjemme hos oss. Og da håper jeg at de skal ønske å bo I nærheten på Bøler ikke I Nordre Follo
Nej, altså, ja, men Hanne har jo rett og er enig med deg at Hanne bør gjenvelges som ordfører, så det er helt klart. Hanne bruker 11 minutter fra Ski og inn til Oslo. Kusina mi på Lillestrøm bruker 11 minutter med tog fra Lillestrøm og inn. Jeg bruker et kvarter med T-banen fra Bøler til Oslo sentrum. Så det er klart at vi må tenke regionen i forhold til å løse en del av disse utfordringene. Det er helt åpenbart. Og da er jo miljø- og klimapolitikken, samferdselspolitikken, veier, kollektivtrafikk en viktig del av det. Og så har Mathias helt rett i forhold til Kristiansands. Jeg kan ikke politikken din i Kristiansand heller i detalj. Men klart, du peker jo på at man kan regulere jomfruelig mark. Og det har jo det Hanne en del av også, som du skal ikke ta matjorda heller, så er jo situasjonen enklere enn det det er i Oslo, hvor du skal ha fortetting, du skal ha småhusplan, du skal ha høyhus, og så videre. Så har vi et jomfruelig mark, det er Gjersrud Stensrud,